Seven Pot Premier Yellow. Hvor sterk er den? Det får vi se. Just the heat. Hei, og velkommen tilbake alle sammen. I dag skal vi prøve en liten koselig sak jeg har fått tilsendt fra Chilisjel. En liten Seven Pot Primo Yellow. Den har jeg aldri prøvd før, så dette her blir ganske spennende. Dette er jo en såkalt Superhots. Du ser også den taggen. Den er kort da. Stikke. Byter fra seg. Som sagt, jo, dette er en av de såkalte Superhots. Den her ligger på rundt 1,2 millioner på Scoville-skala. Dette er da en, hva kan jeg si, en naturlig mutasjon av vanlig Trinidad Seven Pot Primo. Så jeg skal spise muterte greier her. Det blir moro. Ja. Nei. Jeg gruer meg litt lenge siden jeg har spist sånn her. Litt sånn type. Men. Det er jo bare å hoppe inn på, er ikke det? Jeg vil bare si jo, takk til Chilisjel. Se om jeg kan få en liten link nede i beskrivelseboksen her. Det er han. Daven. Den her ser koselig ut. Skål. Du har svett allerede. Ikke så sterk med en gang. Det er litt sånn syrlig, sånn citrus-type. Og så kommer han. Det kjentes. Oi, det er meg. Det kom veldig etterpå. Oi. Den var veldig hyggelig til å begynne med. Da bare kjente smaken på den. Og så... Og det brenner på tunga. Det er det her. Kjenner det inni øra. Da var det en... God idé. Jeg må farge ut med en gang. Det var... Veldig god smak på den til å begynne med. Helt langt om. Det er en stikker. Den brenner. Det hjelper ingenting, dette. Det blir en kort video. Vær snill, lik, abonner, del. Ha det bra. Ha det.